Jeg introduserte for dere alle, gutt Ninio. Gutt historien om et nydelig kjæledyr som dessverre ikke fikk kjærlighet fra sine mestere i hans tidlige fødselsdager. Gutten ble adoptert av min 7 år gamle barnebarn da han bare var en baby. Min filippinske ekskone Susan var ikke fornøyd da gutten kom hjem. Eksen min og jeg var sammen som venner etter at vi ble skilt. Vet du hva jeg mener? Så da Alisa bestemte seg for å adoptere Boy, advarte jeg dem om at kjæledyr krever mye arbeid. De hørte ikke på meg, så de skaffet seg gutt. Det opprinnelige navnet hans var Cookie, så Cookie ble en del av Alisas liv. Jeg beklager, gutt spør meg. Han vil være den som skal fortelle historien sin. Ok, gutt, du har ansvaret. Takk, pappa. Hallo, jeg heter gutt. Jeg ble født i New York City i en liten asiatisk familie. Du vil ikke tro meg. Jeg er en hund. Jeg er et kjæledyr. Jeg ble født til å være et kjæledyr, men ikke bare noe kjæledyr. Jeg er en tofarget cocker spaniel, for å være presis. Pelsen min er svart og hvit, men jeg forstår ikke hvorfor jeg er en hund. Jeg var et menneske bare for et liv siden. Jeg husker fremdeles mitt forrige liv. Jeg var en kriger fra eldgamle tider og jeg hadde en vakker familie, men jeg forstår ikke hvorfor jeg er en hund. Kanskje fordi jeg er i en overgang til et nytt liv. Kanskje jeg vil være menneskelig igjen i mitt følgende liv. Vel, jeg vil prøve å glede meg over dette mitt nye liv. Jeg ser meg rundt og innser at jeg ikke er den eneste. Jeg har flere brødre som deler eiret mitt, alle med forskjellige farger. Mamma er så vakker og så blond. Vi tilbrakte det meste av dagen og natten på å sove, og drakk melk når vi var våkne. Dagene gikk veldig fort og familien min ble mindre og mindre. Jeg spurte mamma, mamma hvor brødrene mine skal, hun svarte meg. De dro til en ny hjemme honning. Jeg vil ikke reise noe sted, mamma. Jeg vil være sammen med deg for alltid, sa jeg til moren min. Det vil ikke være mulig, min lille. Noen har allerede valgt deg. Du vil like henne. Hun er en vakker jente. Hun heter Alisa. Hun elsker de to fargene dine. Du vil være fornøyd med henne. Selv om jeg hørte at bestemoren hennes heter Susan, er en sint gammel kvinne. Men ikke bekymre deg. Alisa vil gi deg mye kjærlighet, sa moren min. Så Alisa kom en dag med moren sin og tok meg bort fra moren min, og moren min hadde rett. Bestemor til Alisa var en veldig lunefull gammel kvinne. Hun hatet meg siden den dagen jeg kom til huset hennes. Hun hatet meg så mye at hun ville bringe meg til en kennel. Jeg prøvde å flykte fra huset hennes uten å lykkes. Det var til en mann som Alisa ringte til at pappa Louis dukket opp. Den dagen han kom løslat meg fra buret mitt der jeg tilbrakte hele dagen uten at noen bekymret meg, sa jeg til pappa Louis martyrdømmet mitt. Jeg nevnte også at mamma Susan ønsket å ta meg til en kennel, så jeg overbeviste ham om å ta meg med seg. Alisa var trist å se meg gå. Jeg var også trist å forlate henne, men nei, ting vi kunne gjøre. Ville vi aldri leve lykkelige på grunn av den sinte bestemoren, mens pappa Louis og jeg gikk til mitt nye hjem, sa jeg at jeg ville ta vare på ham resten av livet. Vel, livet mitt med ham var vakkert, til tross for at jeg ødela klærne hans, skoene hans, møblene hans, tregulvet hans, vel, nesten alt hjemme. Etter det satte han meg i et bur på grunn av min dårlige oppførsel. Da jeg oppførte meg bra, tok han meg til sitt på arbeidsplassen. På en av de dagene ble jeg venn med en kattedyr ved navn Noris. Dessverre, en dag gikk pappa Louis hjem uten meg. Så jeg gikk tapt til Noris mugg i noen dager. Der møtte jeg andre mistede kattedyr og et par av små katter som jeg kalte Brus og Lea. Jeg møtte også voldelige hjørnetenner som mistet seg i den samme smug. Pappa Louis fant meg i smug akkompagnert av Noris og tok meg med hjem. En dag fortalte han meg at mamma Susan ville komme for å rense huset og dusje meg.
Jeg ba pappa Louis om ikke å la henne komme hjem. Jeg sa at hun vil drukne meg, tilsynelatende. Han hørte aldri hva jeg sa, så mamma Susan kom hjem, da hun prøvde å bade meg. Jeg løp fra henne, fordi jeg var redd for at hun ville skade meg. Jeg hatet henne på samme måte som hun hatet meg. Men hennes konstante besøk fikk meg til å føle sympati for henne. En dag hun kom med Alisa, den dagen var så vakker. Jeg likte hennes selskap. Konstant besøk av mamma Susan fikk meg til å elske henne som en ekte mor. Det var når en dag da hun gjorde ting hjemme, hun kalte meg ved mitt nye navn. Mitt forrige navn var Cookie, og hun spurte meg om jeg ville bade. Bare det at hun kalte meg ved mitt nye navn gjorde meg glad for at jeg gikk til på badet. Trakk jeg et skittent håndkle fra gulvet, mens hun såpet den hårete kroppen min, fikk det meg til å føle meg berørt av moren min, mens jeg tørker kroppen min. Klemmer jeg meg og sier gutt, jeg beklager at jeg ikke elsket deg da du var baby. Så klemmer hun meg stramt og sier, pappaen din Louis elsker deg veldig. Jeg vet at mamma, han forteller meg det alltid, svarte jeg. Så sa hun noe som jeg vil høre. Jeg elsker deg også gutt, jeg elsker deg vakre Guds skapning. Klemmen hennes fikk meg til å gråte fordi hun i barndommen aldri ga meg kjærlighet, men å høre at fra henne fikk meg til å svare, jeg elsker deg også mamma Susan. Jeg har alltid elsket deg. Når hun er ferdig med å tørke pelsen, forlater hun meg på gulvet, og jeg løp og løp lykkelig rundt kjøkkenøy, mens hun så på meg over de tykke brillene sine med et smil i ansiktet. Kanskje du liker historien min. Hvis du gjør det, kan du finne boken min i Amazonas bokhandel. Ha det.